Da skal vi straks på klatretur, vi er sammen med Sotoan her blant annet, via Farata. So, what do you think about this, Ali? It's pretty good, and it would be pretty adventurous as well. Yeah. So, I'm hoping for the best weather, yeah. So that it would not be a thunderstorm or too much wind. Men det var grå. Oh, jæven, det var kjævene sine som var litt spent. Ja. Hva tror du om tar? Ja, det tror og tror. Det er ikke skikkelig arbeid engang. Jeg er på sklir ut. Oi. How's it going, Ali? It's really good, it's really good. It's more than what I expected. Yeah. And this is a kind of torture to an Indian guy by a Norwegian family. Just kidding. I think you passed the test with flying colors. Yeah. Yeah. Nå må du ikke bare... Oh, Gud. Jeg venter til Nali har gått litt lenger oppe. Hvorfor det? For jeg trenger litt tid for meg selv. Ja. Skal ikke Lena utover sånn du har, sånn som de gjør? Nei. Andra gang. Ja, fortsatt. Først! Ja. Så kikker jeg på å ta en annen gang, så vil jeg bare si at jeg beundrer deg. Du er tøff. Du er. Hør du hvor tøff du var? Skjøp. Nå er det ondt i hver eneste fiber, men gjør det lall. Bra! You did it also, Ali. Yeah. Still with all limbs intact and not dead. The last 25% was a bit scary because we are not able to see the heights and we have already traveled a lot, so yeah. And the path where there was nothing? Nothing.